Nå har vi i 70 år i Norge har vi trodd at det var NS som var det viktige for tyskerne. Og så kommer dere og sier at nei, det var SS. Hvorfor har vi ikke hørt noe om dette tidligere? Vi har vært for fokusert på NS, fordi det er det nasjonale traume at vi har forrædere i et parti rundt Quisling. Men det har også fungert som en slags lynavleder eller oppmerksomhetsavleder for andre sider ved norsk okkupasjonshistorie. Og det som nå fremstår som veldig tydelig, det er jo at SS hadde en enorm innflytelse i Norge. Mye større enn noe annet vesteuropeisk okkupert land, kanskje bortsett fra Nederland, og hadde enorme ambisjoner med landet. Og når man først ser det, så ser man også SS' viktige rolle og politikk i Norge mye tydeligere. Kongsvinger festning. Her ble norsk politi opplært i folkemord. Læremesterne var noen av de mest brutale massemorderne under krigen. Direkte hentet inn fra den tyske fronten. Og det var jo liksom dem, det var tyskerne som bestemte hele farten. Det var Hitler for alle penger. Vi befinner oss på Kongsvinger gamle festning. Her får germanske SS Norge sin militære, sportslige og ideologiske utdannelse. Især legges det stor vekt på det åndelige, fysiske og rasemessige anlegg. Jeg husker de snakket om at det var liksom fremtiden, det husker jeg fikk tak i. Det tyske folk, det var nok liksom gremmen. Og alt det andre med jøder, det fikk vi beskjed om at det var selveste fanden. Erdmenn, er ikke vår sak rettferdig og sånn? Nasjonal samlingsfører Vidkun Quisling. Selve symbolet på okkupasjonsmakten. Men tidlig i krigen mente tyskerne at Quisling ikke var rett mann til å lede Norge. De hadde pekt ut en annen. Politimannen Jonas Lie skulle bli en av Norges farligste menn. Han var et barn av kultureliten. Bestefar og navnebror Jonas Lie er en av de fire store i norsk litteratur. Før krigen, da han var statspolitifullmektig, var Jonas Lie selv forfatter og skrev populære kriminalromaner under pseudonymet Max Mauser. Hvordan blir en krimforfatter og politimann en av Norges mektigste menn? I 1935 var Jonas Lie i Tyskland i tjeneste som internasjonal politioffiser. Der skaffet han seg mektige venner. Blant annet Reichsführer SS Heinrich Himmler. Himmler sørget for at Jonas Lie ble politiminister, og dermed hans viktigste brikke i spillet om Norge. Troen på renhet av blod og rase, troen på vår historie, på vår fremtid som folk på den ene side, mot alle jødedommens nedbrytende krefter på den andre. Det norske folk var ifølge Heinrich Himmler en rasemessig og kulturell elite, som skulle bli selve fortroppen i det storgermanske riket. Himmlers langsiktige plan var å omskape vårt samfunn til en SS-stat under tysk ledelse. Etter Himmlers modell gjennommilitariserte Jonas Lie det norske politiet. Politifolk ble soldater, soldater ble politi. Det melder seg stadig flere til den norske legionen. De kommer fra alle lag og i alle aldre. Det første kullet kom til ordenspolitiets skoleavdeling på Kongsvinger festning i 1941. Jeg gikk dit og ventet, men så hadde jeg forventet meg at vi skulle få en politiutdannelse. Som vanlig norsk politi. Og så ble det helt annet. Det var snudd helt opp ned før vi fikk begynt. Politiskolen var nå blitt en militær utdanning. En forskole til SS. Det var første morgen, så var det vekk klokka 6. Da skulle senga være klar, og så var det ut. Og så var det eksersis da, ned på plassen der. Det var marsjering og forskjellig drill, da, dette her greiene. Det var sånn tysk marsj, da, men like opp i ryggen på hverandre, vet du. Dette holdt vi på med hver dag.
Mange av de tyske lærerne kom rett fra tjeneste i politikompaniene ved Østfronten. Der hadde mannskapene drept i snitt 300 mennesker hver. På Kongsvinger ga de nordmennene militær og ideologisk trening. Ja, det var foredrag om dette nasjonale systemet da, som var så veldig flott. At det liksom, men dette er solkors og det greiene var så mye stas om. Ideologi, strategi i tysk regi, det var hele veien. Alt sammen skulle gjøres liksom så oldnorsk som mulig da. Og så skulle det dekoreres med Hitlerbilder overalt. Nils Høygård løy på seg en ryggskade og fikk slippe ut fra leiren på Kongsvinger etter 2,5 måned. Og jeg har forsøkt å legge dette bak meg så fort som mulig. Jeg synes det var helt jansk og hele greia. Men mange fortsatte. Over 700 norske politifolk fikk utdannelsen sin på Kongsvinger festning. Flere av dem fulgte sine tyske læremestre og dro videre til Østfronten. De ble selv deltagere i folkemordet. På Østfronten drev de tyske politistyrkene opprydding bak fronten. I praksis massenedslakting av sivile. Det var også den rollen de norske politikompaniene opprinnelig var tiltenkt. Det første politikompaniet kommet hjem, og sammen med det en stor skare permitterte soldater fra den norske legionen. Avdelingen av småhilden og jentehilden overrakte hver enkelt en vakker bukett av vårens blomster og lauv. Jonas Li tjenestegjorde selv i 2 omganger på Østfronten. Etter en av sine turer beskrev han tiden i øst som noen livlige dager. Da hadde han hospitert i en tysk avdeling der oppdraget bestod i å drepe jøder og andre sivile. Jonas Li var nok en flink mann, men han hadde ikke det rette synet når det gjaldt politikk, skjønte jeg. Og han hadde nok gått over så totalt i nazismen at han var livsfarlig. For han hadde det i hensikt hele tiden at han skulle utdanne disse polititroppene til soldater i den tyske Wehrmacht. I løpet av krigen vokste politistyrken fra snaut 2000 mann til det dobbelte. De aller fleste politimennene underla seg villig naziregimet og deltok i aksjoner mot motstandsfolk og jøder. I 1944 går det mot tysk tap. Men den innbitte nazisten Jonas Li vil kjempe videre. Skulle kampene ennå bli mange og bli tunge, skulle sommersolverv la vente på seg, så vet vi at vi binder stålhjelmen fastere. Våre rekker vakler aldri. Vår ære er trostad. 7. mai 1945 kapitulerer Tyskland. På Skallum gård i Bærum forskanser Jonas Li seg, sammen med justisminister Sverre Risnes og hirdleder Henrik Rogstad. Hjemmefronten omringer gården. I 4 dager forhandler de. Jonas Li tok en gifttablett, men det var sannsynligvis sykdom, stress og alkohol som tok liv av ham. Med Skallum gård falt dermed den siste rest av det tredje riket.